Mathias, kan jeg være med på video i dag? Nei, altså, du kan nok ikke det, Casablanca. Hvorfor ikke? Vær så snill, Mathias. Jeg vil bare være med i en video til. Nei, altså, i dag skal jeg ha video alene. Vær så snill. Casablanca, jeg sa nei. Hola chicos y chicas! Nei, vent, det var Google Translate, og så helt ærlig, jeg kan egentlig ikke spansk da. Men hei sann folkens, og velkommen til en ny video her på min kanal. Nå tenker dere kanskje, hva slags type video er dette her? Og skal jeg være helt ærlig, så er det en video om noe som irriterer og ødelegger faktisk hele menneskerasen. Og nå tenker du kanskje, hva i helsike er det som kan irritere og ødelegge menneskerasen? Vel, det er nemlig sosiale medier. For å si det sånn, jeg er aktiv og bruker ofte sosiale medier selv. Men det betyr ikke at jeg ikke kan lage en video om det. Jeg tror i hvert fall ikke det betyr det. Jeg håper jeg kan lage en video, altså... Jeg lager en video om det uansett, ikke tenk så mye på det. Uansett, det første jeg tenkte jeg skulle snakke om da, var hvordan de eldre hadde det når de var på vår alder, i forhold til hvordan vi har det den dag i dag. Jeg er ganske sikker på at de fleste av dere har en bestemor eller en bestefar som alltid skal fortelle dere hvor mye bedre det var når de var yngre. Og for å si det sånn, jeg tror faktisk det var mye bedre også før i tida. Bare sånn for å komme med et lite eksempel. Jeg var på toget for noen måneder siden, og da så det en sånn eldre mann, jeg tror han var 60-70 år, ovenfor meg på andre siden. Og da hadde jeg dessverre ingen mer strøm på mobilen min, så da ble jeg liksom sittende der litt sånn, tenke, hva skal jeg gjøre for noe nå liksom? Og da var det 2 personer på det toget som ikke var på mobilen. Det var meg og han. Og da begynte liksom han å snakke om, ja, du skjønner det, Mathias, at når... Eller han kunne jo ikke navnet mitt når jeg tenker meg om. Ja, altså, han sa noe sånn som, ja, du skjønner det, lille gutt, du går glipp av så sinnssykt mye når du er på mobilen og sosiale medier. Se heller ut! Se på den fine norske naturen! Og da var jeg sånn, hva helsing, hva er det han sier for noe? Natur, hva er det for noe kødd? Men så jeg faktisk ut på den fine naturen. Og jeg har ikke angret etter det. Jeg tror ikke jeg har tatt en togtur etter det, hvor jeg har sovet på mobilen. For nå av så ser jeg bare på naturen, nyter det, nyter Norge for alt det er verdt. En annen ting med sosiale medier, som sånn helt ærlig, helt legit irriterer meg, det er hvor mye folk chatter i lag. Altså jeg husker før, i gode gamle dager, når jeg var sånn 10 år gammel, og liksom hadde en sånn så liten Sony Ericsson-mobil som jeg sendte meldinger og ringte til mor og far og hele den der pakken. Og da var det liksom ikke så mange som var på sosiale medier. Da hadde vi liksom ikke, jeg tror vi hadde Facebook, men vi hadde ikke Instagram, Snapchat, vet du fader hva alle disse tingene heter da. Men poenget mitt er at da var vi faktisk sosiale, da snakket vi lag. For å si det sånn, nå er det faktisk sånn at jeg kan sende en melding til en som sitter i det samme rommet som meg, fordi jeg er så slakke at jeg ikke orker gå bort til han og si det. Altså, er ikke det litt dumt at det er sånn? Kan vi ikke prøve å være litt mer sosiale, legge vekk Snapchat, legge vekk Messenger eller hva søren, og bare snakke i dag, folkens? Men det er jo litt vanskelig, for det er jo sånn så ungdommen liker. Ja, jeg vet det, og det kommer til å ta lang tid, og det kommer ikke til å gå i det hele, skal være helt ærlig, fordi at jeg tror at teknologien går videre og videre, helt til det stopper opp, og da blir det... Og nå når jeg er så godt i gang med å snakke om sosiale medier, ta en titt på dette bildet her, for eksempel. Her er det åpenbart bare en person som virkelig nyter øyeblikket, som får en minnerik opplevelse. De andre har det kanskje på film eller bilde, men hvem er det ser ut som virkelig nyter det?
Vel, det er hun som ikke er på sosiale medier, ikke tar bilder, ikke filmer, ingenting. Hun får en opplevelse for livet. De får en opplevelse på et kamera, men det er ikke det samme. Altså, ikke misforstå meg og tro at jeg er som hun. For det er jeg overhodet ikke. Jeg hadde sikkert hoppet over det gjerdet, sprunget bort til den der kjendisen og tatt en eller annen selfie rett der. Altså, det er sånn jeg er. Men jeg synes fortsatt at det er litt sånn kleint, og ja, det er flaut at det er sånn vi er. At det faktisk er sånn at flere tar liksom massevis av bilder, og at de på en måte glemmer hva som faktisk betyr noe. Er det en annen ting jeg irriterer meg helt sykt over når det gjelder sosiale medier, er det hvor fort folk kan bli tastaturtøffe. For på sosiale medier så er det ikke sånn at du har personen liksom rett ved siden av deg. Det er ikke sånn at du sier det personlig til personen. Da kan du bare sitte der, skrive hva helsike du vil, fordi det er ikke sånn at du ser personen du skriver det til uansett. Altså eksempel på en person som har vært nødt til å tåle helt sinnssykt mye netthets, det er jo hun Sofie Elise. Altså hun lagde jo for eksempel en video med en mørkhudet mann, hvor hun bare skulle vise at kjærlighet, det kan jo ikke skje uansett hudfarge, uansett religion, uansett mann-kvinne, uansett mann-mann, uansett kvinne-kvinne. Altså, poenget hennes var vel egentlig at kjærlighet finnes uansett hva slags ramme samfunnet for eksempel setter til det, og at en hvit dame og en mørkhudet mann selvfølgelig kan være sammen. Og det fikk helt sinnssykt mye hets, og da var liksom folk tastaturtøffe på det høyeste nivået. Det synes jeg er overhodet ikke greit, og min mening er jo at tårer du ikke si det til personen i virkeligheten, så la være å skrive det på PC-en eller sosiale medier, fordi en vet ærlig talt ikke hvordan personen en kan skrive det til reagerer. Den siste tingen jeg vil rante om, eller snakke om egentlig, når det gjelder sosiale medier, eller dette er ikke direkte sosiale medier, men det er bare sånn internett generelt. Og det har mye med hvor mye folk tjener på det de gjør på internettet. Og nå sier ikke jeg at for eksempel bloggeren Anna Rasmussen er en dårlig blogger, og at hun jobber lite. Men jeg synes ærlig talt at mange av bloggerne, de som tjener penger på Snapchat, Instagram og så videre, jeg synes mange av de tjener alt for mye i forhold til hvor mye de gjør. Og da tenker jeg litt sånn, de som faktisk gjør mye fysisk arbeid, når de tjener mindre enn de som tar noen bilder, legger det ut på bloggen. Altså, jeg vet de skriver tekst og så videre, men de som gjør hardt fysisk arbeid, de gjør jo selvfølgelig mer enn en blogger, Snapchatter, Instagrammer, uansett hva de er. De gjør soleklart mer. Hva skal ni gjøre når ni blir store da? Jag ska arbeta. Med? Jag ska arbeta med allt möjligt. Jag ska arbeta med taxi. Ja, taxi. Ja. Jag ska arbeta med något bra. Att min liv ska funka Du bra. säger att jag stör, men han ska bli en knarkare. Det var alt for dag. Jeg håper dere likte denne videoen, og hvis dere gjorde det, så lik, abonner, kommenter, Så snakkes vi selvfølgelig i neste video. Ja, det gjør vi. Ha det bra.